kunne vise riggen min. Det veldig mange som spør om den, og tenkte at det var... I begynnelsen så brukte jeg den iRiggen som ser sånn ut. Det var egentlig den første iRiggen som kom. Jeg likte ikke å spille så veldig høyt, så jeg spilte alltid med headset. Og dette var en måte du på en måte kunne få headset til å bli en type forsterker. Den brukte jeg i mange år. Jeg brukte den fra ca. 2008 til 2011, tror jeg. Jeg var superfornøyd med den, liker den veldig godt. Og etter hvert som iRig ble ganske populært, så kom det en oppgradert versjon. I 2011 så begynte jeg å bruke iRig HD. Der var den. Og den egentlig masse gøyere, synes jeg. Jeg merker forskjell på lyden. Jeg synes denne her masse bedre. Du kan stille på lyden her. Så kan du skru opp ned. Og det vel for så vidt kun det du kan gjøre på selve dingsen. Fordelen med den gamle iRiggen her, det at du kan lade iPaden samtidig som du bruker den. Men egentlig så vil jeg si at selv om det et ganske stort pluss, så lyden såpass mye bedre i iRig HD at jeg anbefaler deg å få iRig HD i stedet for denne her. Men jeg lurer på om denne her kanskje litt billigere, så det et veldig godt alternativ hvis du har lyst til å prøve det ut i stedet for å investere masse greier i det. Ja. Ok, så tilbake til iRig HD. Det den jeg bruker nå, og du får med en sånn her ledning. Så du kobler den i der iPaden vanligvis lader og sånt. Og så plugger du den her i gitaren, og så bruker du vanlig headset-uttak til iPaden. Og så det bare å kjøre på. Appen som hører til iRig, det finnes veldig mange ulike versjoner av dem, men det finnes sånn basically 2 versjoner. Og da det en gratis versjon, og så det en kjøpeversjon. Og gratisversjonen brukte jeg egentlig helt til jeg kjøpte iRig HD, så fra 2008 til 2011 som jeg brukte den her, så brukte jeg også gratisversjonen. Og den egentlig supergod, den. Supergod. Så du bare går inn på, og så får du opp den appen som her, med masse greier hvor du kan stille inn lyd, og du kan ha preset hvor det allerede ferdig lagde lyder. Og du kan lagre nye lyder, og du kan bare ha det skikkelig koselig. Og så har du metronom, og du har tuner, og alt greit. Og så kan du ha forskjellige effekter på av, overdrive, fuzz. Du kan ha 3 effekter på om gangen, og egentlig så synes jeg at det holdt så lenge jeg brukte iRig gratis. Og så lenge jeg brukte den appen her, og den litt billigere iRiggen, så brukte jeg ingenting utenom. Altså jeg brukte ingen pedaler utenom, jeg brukte ingen forsterker utenom. Det var bare appen og den her jeg brukte. Sånn at du klarer deg helt fint uten å ha så sykt masse ekstra utstyr. Og jeg vet ikke hva prisen på den gamle iRig, liksom dingsen. Men egentlig hvis du bruker gratisversjonen på appen og kjøper den gamle iRiggen, så det egentlig ikke så veldig dyrt med tanke på hvor mye du faktisk får ut av det. Du har også en som at du kan stille på forsterker, hva type forsterker du vil ha, hvis du vil ha metal-forsterker eller lead-forsterker. Det sånn typisk Marshall-utseende. Hvis du vil ha bassforsterker. Du har også en sånn trommegreie, jeg har aldri satt meg inn i det, så jeg har egentlig ikke så veldig mye å si om det. Det sikkert veldig gøy hvis du har peiling, men jeg har ikke så veldig peiling på akkurat det. Og så har du record, og det egentlig sånn som dette her, jeg tar opp lyden min. Nå den litt annerledes i den versjonen som kjøpeversjon enn den som sånn gratisversjon. Men du får veldig masse ut av den gratisversjonen. Sånn at du har her hvor det står Untitled, det liksom titelen på det du spiller inn. For eksempel hvis du spiller inn en sang du lager selv, så kan du kalle den det du har laget. Hvis du kaller det regnbue-power, så kan du kalle den det hvis du vil det. Så finner du den igjen. Det lurt å gi lure navn. Jeg har gått på den smellen veldig mange ganger, og jeg gjør det egentlig fremdeles. At jeg lager sykt heite navn, jeg bare trykker inn alle mulige bokstaver, så blir det helt sånne her rare tekster. Og så finner jeg alle tingene igjen, og så må jeg høre gjennom alt sammen for å finne det igjen. Så lag luretitler, det lurt. Og så har du mixer, hvor du på en måte kan spille inn flere spor. Sånn at du kan for eksempel ha sangen på et spor, og så kan du ha at du spiller rytme på et spor og solo på et annet spor. Og så har du også bounce, som at du får alle sporene som du har spilt inn på et spor, sånn at du kan spille inn nye spor oppå der igjen. Så egentlig så kan du spille inn så mange spor du bare vil, men filene blir veldig store, og så kollapser iPaden hvis de blir alt for store, så bare vær litt obs på det. Og hvis du
hvis du gjør sånne bounce-greier, så får ikke du stilt inn volumet, for da blir det det blir en fil, og så da hvis du stiller inn volumet lavere eller høyere, så gjør du det på alle sporene som den filen involverer. Så vær litt obs på at lyden og alt sånt akkurat sånn som du vil ha det før du trykker bounce. Du har også Studio som et alternativ inn på gratisappen, men det kun tilgjengelig hvis du kjøper det. Så ja. Og så har du en siste som heter Song, og der har du alle sangene du har lagt inn på fra musikkbiblioteket på selve iPaden da. I motsetning til sånn som forsterker Amplify-appen fungerte, så ikke det sånn at med en gang du legger en sang inn på iPaden, så den inni den Amplitude, som heter. Han ikke inni der, du nødt til å manuelt legge den inn, men det synes jeg egentlig greit, for da kan du ha masse sanger tilgjengelig på iPaden, uten å nødvendigvis måtte ha de inni forsterkeren din. Ja, så her har du masse alternativ med at du kan trykke to rec, og det betyr at du kan få den inn på der du spiller inn, sånn at du lager den som for eksempel spor nummer 1. At spor nummer 1 det skal være denne sangen her, så spiller jeg inn på spor nummer 2 og 3 for eksempel. Har du delete hvis du har lyst til å fjerne sangen, eller add song hvis du har lyst til å ta inn flere, og da kan du gjøre det via Wi-Fi, via file sharing og via Music Library. Og Music Library det altså da at du henter fra musikkbiblioteket på iPaden, altså de sangene som allerede der inne. Og Wi-Fi da det at du gjør det via en datamaskin. Den siste vet jeg ikke hva. Det gratisversjonen. Kjøpeversjonen litt mer involvert. Du ser ganske tidlig sånn hovedforskjeller på appene, men den første forskjellen du legger merke til det at appen som gratis, den vertikal, og den som kjøpeversjon, den horisontal. Jeg synes egentlig at den kjøpeversjonen veldig mye bedre, men jeg visste at jeg kom til å bruke iRig veldig, veldig masse, fordi jeg allerede hadde brukt det i flere år når jeg kjøpte en dyrere iRig-ting, og kjøpte faktisk forsterkeren, eller liksom den forsterkerpakken da. Så jeg vil anbefale deg å prøve det før du på en måte kjøper det skikkelig, for da vet du at du fornøyd med det når du får det. Når du åpner den, så ser du alle forsterkermulighetene dine, ser du nede i hjørnet. Alle pedaler du kan bruke og sånn. Det har du på en rad her, i stedet for å måtte gå inn på en og en, så har du det på en rad her ved siden av, sånn at det mye mer oversiktlig. Og sammen med forsterkeren, så har du på en måte både forsterker og pedaler på samme plass, sånn at du slipper på en måte frem og tilbake. Så det synes jeg var ganske bra oppgradering da. Ok, så ved siden av det som på en måte menyen når du kommer inn i iRig da, så heter det Mixer, og der på en måte, der har du en oversikt over volumet på alle sporene dine, og hva spor du har lyst til å ta opptak fra nå, og navnet, og altså du har veldig mye greier, og du kan velge New Project eller fra Project List. Det egentlig ganske mange gode alternativ her, men det jeg bruker mest da, det hvis du går inn på Studio, så det veldig mange av de samme alternativene, bare at du får mer visuell oversikt over hva som du faktisk holder på med. Og den jeg har oppe her nå, den heter Aktuell 3. Igjen, sykt god navn. Hvor du ser den grønne for eksempel, det et gitarspor jeg har, og det rosa, det et trommespor jeg har. Sånn at det en sang jeg holder på med nå, som jeg lager. Så ser du på en måte hvor du har spilt og ikke spilt, og hvis du har lyst til å legge inn en solo, så kan du på en måte begynne rett ifra takt 21 eller hva som helst da. Så jeg synes det veldig mye mer oversiktlig hvis du bruker Studio i stedet for Mixer. Men Mixer mye greier å bruke når du skal justere lyden på alt sammen, for da ser du hvor de står i forhold til hverandre, i stedet for å må gå inn på en og en da. Men du kan justere lyden fra Studio også. Og det gjør jeg av og til som sånn første utkast, og så bruker jeg Mixer til å på en måte gjøre det endelig. Og så har du tuner ved siden av der, og så har du tools, og det akkurat samme versjonen som inne på den andre iRigen. Da har du tuner, og så har du metronom, og så står det audio-demo. Det bare sånne korte snutter som spilt inn for å på en måte vise de forskjellige lydene du kan få ut av forsterkeren. Og preset, den bruker jeg egentlig veldig lite, fordi at når jeg bruker iRig HD, så bruker jeg det sammen med forsterkeren, sånn at alle lydene mine inne i forsterkeren, mens iPaden og det bare på en måte det jeg bruker til å spille inn selve lyden med. Altså det kall det studioet mitt da, og så forsterkeren lyden. Det eneste jeg gjør egentlig med preset er å trykke på 0,1, og så slår jeg alt sammen av, fordi det den mest nøytrale jeg har. Fordi at hvis jeg begynner å legge inn effekter i appen samtidig som jeg har det i forsterkeren, så vil det bli alt for masse lyd, og så får jeg feedback bare jeg tenker på å spille. Så ja, jeg liker best å ha det bare på forsterkeren. Og så har du også et trommealternativ, men igjen så vet jeg ikke helt hvordan det fungerer. Så ja, moving on. Som dere ser så har jeg mye flere sanger på denne her. Det fordi at jeg bruker egentlig bare denne her.
Og her også har du den to-rec, at du velger en sang, og så trykker du på to-rec, og da kan du velge hva spor den skal være. For eksempel spor. Jeg liker den som spor nummer 8, at det er den aller nederste, det er sangen. Og da vet du at på en måte den rosa, eller spor nummer 8, eller hva som helst, det er den originale sangen, sånn at du kan spille oppå eller under eller over. Jeg legger inn alt sammen jeg skal legge inn i studio, det legger jeg inn fra musikkbiblioteket her. Og så kan du også slette sanger, og det er lurt å gjøre av og til hvis du har veldig mange innpå her, fordi at du vil eventuelt gå tom for lagringsplass innpå iPaden. Jeg har en litt for liten iPad, merker jeg, til dette her, men det funker fordi at jeg er flink med å slette når jeg tar inn nye ting, sånn at ikke den bare blir hopet opp i alt mulig greier. Og så det samme her med Add Song, Wi-Fi, File Sharing og Music Library, helt samme greiene som den andre. Og MIDI tror jeg er til vokal, altså at du skal ta opp vokal, fordi at iRig har alle mulige slags opptaksvarianter da. Men jeg har kun brukt de til gitar, og jeg er super fornøyd med de. Så ja, det er det jeg bruker når jeg spiller inn. Og det headsetet jeg bruker, det er dette her. AKG K518LE. Men det headsetet her er det headsetet jeg bruker når jeg øver veldig intenst eller spiller inn. Jeg er veldig fornøyd med det headsetet her, fordi at det fungerer som lyddemper, samtidig som det faktisk er ganske god lyd i selve headsetet da. Sånn at du hører ikke så masse av det rundt deg, pluss at det du skal høre, det hører du ganske bra. Så jeg er veldig fornøyd med headsetet også. Bak i forsterkeren er der jeg kobler andre enden av iRiggen. Sånn at iRiggen går fra iPaden til forsterkeren, og forsterkeren går fra forsterkeren til gitaren. Sånn at alt liksom henger sammen. Så det er i bak forsterkeren jeg kobler i iRiggen. Det var hele min rigg. Ja, det er veldig mange som har spurt, så jeg håper at det besvarte litt spørsmål med hva jeg bruker og hva jeg gjør og alt sånt. Hvis det er noen spørsmål, så må dere bare spørre i kommentarfeltet nede, eller på Facebook, eller Twitter, eller Instagram. Så